Vi kommer da fra Eifjord kommune, som også selvsagt er en perfekt kommune. Jeg heter Elisabeth Hovland, jeg er sykepleier. Jeg heter Lina Sødland, som sagt, og jeg jobber som sykepleier i Eifjord. Ja, det var det sagt her, men Eifjord er jo en liten kommune i forhold til innbyggere, 950 innbyggere. Men en stor kommune i areal, som vi har god plass, strekker seg helt ifra Hardangerfjorden opp til Hardangervidda. Det er en turistkommune, så det er veldig mange cruiseanløp, mye fritidsbostad, som også fører til stor belastning på hjemmesykepleien i perioder. Ja, og så var vi bra her. Det er riktig nå. Etter meg fra bygda her bak. Nå har jeg en veldig fin. Vi kaller det fra bygda her, en sykeheim. Den var ny, og den ble åpnet i januar 2019. Så der er det 20 plasser, hvor det er fordelt 14 plasser til somatisk avdeling og 6 plasser til demensavdelingen. Og de ligger jo veldig tett inne i samme hus og alt, så det er godt samarbeid også der. Mellom avdelingene. I tillegg så er det 18 omsorgsbostader veldig nært tilknyttet bygdeheimen. Og det er integrert tjenester, så en jobber litt på tvers av de ulike avdelingene. Ja. Teamet vårt, der består jo av 2 sykepleiere til oss, og sammen med oss 2 helsefagarbeidere, det er Janne og Barbie. Vi starter med 1 sykepleier, 2 helsefagarbeidere, så fant vi ut at vi måtte være litt flere. Så Linda kom med da etter første samling. Som sagt, så er vi integrert tjeneste, så alle i teamet jobber litt i alle forskjellige avdelinger. Både somatisk, demensavdeling og ute i hjemmesykepleien. Dette er jo veldig godt for pasientene i hjemmesykepleien, og at når de ikke er inn på sykeheimen, så er det kjente fjes, stort sett. Og vi har en veldig variert arbeidshverdag, der vi ja, må gjøre veldig mange forskjellige oppgaver, fordi at vi er så små da. Møtestrukturen vår har vært at vi prøvde å få til et møte i måneden, sånn cirka 2 timer. Vi har hatt litt utfordringer med møter, så da har vært litt på grunn av mye sykdom, både i teamet og i sykeheimen, som gjør at vi ikke har kunnet møtes. Og så har det jo også vært en del annen møtevirksomhet, som gjør at vi må av og til jobbe med andre oppgaver når vi hadde tenkt. Ja. Litt i forhold til forankring, det var jo eningsleier, som jeg kaller det, eller kommunalsjef for helse og omsorg, som hadde dette nettverket for seg og ville ha noen til å delta. Og da fikk hun med oss på laget, hun har vist interesse for prosjektet og støttet det hele veien, og spurt hvordan det går etter hvert. Så det var lett å få forankring sånn sett ifra hun, hun var veldig engasjert. I tillegg så har det vært oppe på driftsleiermøte, så er det et vekentlig møte mellom eningsleiere og de andre avdelingsleierne, så det har blitt også informert om jobben vi holdt på med ute der. Og til ansatte ellers så har det vært informert om på personalmøte og i en informasjonsavis som vi sender ut hver måned. Ikke i forhold til dette prosjektet da, men eningsleieren sender ut informasjonsavis, og da har det vært nevnt om prosjektet. Og posterene våre har vi hengt opp et kart på vaktrommet, og det har jo også ført til litt spørsmål og diskusjoner. Og, ja, folk har vist nysgjerrighet for hva vi jobber med. Og så har det også tema på sykepleiermøte. I tillegg så skal dette prosjektet, men også flere andre prosjekt, presenteres i et formannskapsmøte i mars, en flere år skal på. Da skal vi legge frem litt hva vi driver med i vår organisasjon da. Ja,
Her er da målene våre. Ja, det var litt sånn ett steg fram og to tilbake for å endelig lande på hva vi skulle ha som mål. Så det var vel på en sånn workshop vi var på for Voss sykehus sitt område, at vi endelig lander på disse her da. Som er at formålet er jo at brukerne i kommunen skal oppleve et helskapelig pasientforløp, og at det sikrer autonomi og brukermedvirknad. Så vi har konsentrert oss om hva er viktig for deg da. Og så måtte vi begrense oss litt. Vi hadde jo først tenkt at vi skulle gjøre dette både i på sykehjem, men også hjemmesykepleien. Men vi fant ut at det var kanskje greit å begynne på sykehjemmet, også på de tre avdelingene som vi hadde. Og så ta det ut i hjemmesykepleien etterpå, når en har fått det på plass skikkelig på institusjonen. Så målet er at pasientene på Eifjordbygdeheim skal bli spurt hva er viktig for deg, og at det skal bli følt opp og systematisk arbeide med. Og det kom jo litt fram i de pasientintervjuene vi hadde da, at det var ikke så mange som opplevde at de ble spurt, og de som var blitt spurt, de opplevde ikke at det var jobbet med. Og de tilsette også har jo kommet med innspill om at det mangler et system som gjør at det en arbeider med det i hverdagen. Så delmålene våre er at 80% av alle skal bli spurt hva er viktig for deg, og at det skal også bli sett i verk tiltak. Og da har vi tenkt innen 3 døgn, og så har vi delmål også at det skal evalueres, at vi skal ha med den evalueringen om vi har lykkes med hva er viktig for deg. Og da har vi satt inn 5 uker da. Ja, og så tenkte vi å måle litt og se at vi klarer å oppnå målene våre, eller om vi klarer det. Og vi har begynt å måle, men vi har veldig lite grunnlag for å presentere målingene sånn som det er nå. Vi har hatt lite pasienter over lang tid og veldig lite innleggelser, så vi har alt for lite grunnlag til å ha noen representable mål. Ja, og det skyldes jo både at vi er små, men også at det har vært litt unormalt litt i det siste da, så på en måte håper vi får mer pasienter fremme for å få gjort noe med det. Men det er jo, ja, det er jo bra også da, ikke folk trenger inn. Det vi har tenkt å måle og begynt med da, er at vi måler utifra sjekklister vi har laget, hvor det ene punktet er om pasientene blir spurt, hva er viktig for deg innen 3 døgn, så da går vi tilbake da, og ser om det er krysset av for. Målet utifra skjemaet for oppfølgingssamtalen, og vi har lykkes med hva er viktig for deg, så da vil vi se hvor mange sånne oppfølgingssamtaler som er gjennomført, og om det er dokumentert i pasientjournalen at det er blitt spurt hva er viktig for deg. Og da tenker vi å måle på en måte antall i forhold til antall mulige, da, at det blir prosent. Vi har jo veldig, veldig få antall som regel å måle utifra. Tenkte vi kunne måle hvor mange ansatte som fikk opplæring, da tenkte vi sykepleier og hjelpepleier i hva er viktig for deg-samtalen og oppfølgingssamtalen. Og så vil vi også måle om pasienten har fått sitt eget punkt i pleieplan med mål og tiltak utifra hva som kommer frem at det er viktig for deg. Ja, litt over prosessen. Som sagt synes vi det har vært litt utfordrende å finne målbare og konkrete mål. Det var litt, ja. I starten var det veldig mye vi hadde lyst til å ta tak i, og det har vært litt sånn vitt og litt vanskelig å snevre det ned til noe som var konkret og lett å måle. Så etter hvert så fant vi ut av det da. Ja. Og så, som Linda sa, så har det vært litt utfordrende med målinger. Fordi at vi er så små, og det har vært litt lite pasienter.
Vi har ikke gjort noe sånn nullpunktsmåling, for dette, det var jo ikke noe system for å arbeide med hva er viktig for deg fra før. Som sagt, litt utfordrende møtes til grupper, så da har vi merket i denne prosessen at vi skulle gjerne arbeide enda mer i lag i grupper. Så håper det blir bedre fremover. Det var lett å få ledelse forankring fordi at lærerne var veldig positive, var med på samling og involvert seg. Og vi ser veldig verdien av dette som vi holder på med og har fått mange gode tilbakemeldinger fra tilsette og fra pasienter som har blitt informert. Og vi hadde jo litt informasjon om hva er viktig for deg dagen markeringen. Og så har det vært en tidkrevende prosess. Det har jo vært litt sånn, følt av og til at vi ikke har kommet fremover, og så plutselig så løsner det. Altså. Ja, det har vært veldig, en veldig spennende prosess. Ja, litt tiltak. Vi begynte jo blant annet med å lage en ny sjekkliste for innkomst som inkluderer hva er viktig for deg, samtalen. Og den har vi begynt å bruke, og vi har begynt å måle litt, men som sagt for lite grunnlag enda. Vi planlegger at vi skal ha undervisning i mars for personalet i hva er viktig for deg-samtalen og oppfølgingssamtale. Og informere mer om prosessen og jobben vi har gjort på veien her. Og hvordan jeg på en måte skal få satt det i system i forhold til det som kommer frem i hva er viktig for deg-samtalen. At en må gjøre mer enn å bare spørre om vi følger det opp også. Og vi har tenkt å vise deg en film med et godt eksempel på hvordan den samtalen bør være, og at de kanskje kan øve på hverandre. Ja, så videre må vi jobbe ferdig den malen da, for hva er viktig for deg samtalen og oppfølgingssamtalen, og da må vi da ha klart til denne undervisningen. I tillegg har vi tenkt å lage en brosjyr om Eifjord bygd og heim. Det er jo ikke noe som går direkte på målet, men det er jo viktig med informasjon. Jeg får jo ofte muntlig informasjon, men det er greit med skriftlig også. Det er ikke alt som setter seg, og pårørende kan lese og forskjellig. Så tenkte vi også å informere den brosjyren om at det er viktig for oss med autonomi og brukermedvirkning. Ja, Eifjord kommune har jo hatt en sånn brosjyre før, men den er veldig gammel, så nå har det vært flere år hvor det egentlig ikke det har vært en sånn brosjyre i drift, og det tror vi er litt viktig. Og så har vi markert hva er viktig for deg dagen, og det vil vi fortsette å gjøre fremover. Hvert år tenker jeg også en god påminning om å eventuelt løfte opp igjen dette her hvis det skulle dette litt vekk i stund. Det var det vi hadde.